Å fy! Det er ikke noe å få hold i t-skjorta di. Det er ikke billig, da. Du har 300 til hjemme. Vi lagde litt mange da vi lagde den her for noen år siden. Du fikk sånn himla godt tilbud på 1000 skjorte. Jeg skjønner jo nå hvorfor. Vanligvis bruker jeg slå den der med venstre hånden min, men jeg har vært og skrudd sammen en skulder, så jeg er ikke helt oppdatert inn. Det er en dårlig finger, så jeg må slå sånn. Ja, ja. Jeg har tatt fem sånne 7,5 med punch. Hvis du må bare akkurat her, Robert, hva har du gjort? Dårlig stable. Nei, vi fikser det. Jeg er ikke så nøy, vi tar. Er du klar? Jeg har tre i hvert fall. Thank you.
Au!
Yeah.
Du hopper tilbake til dette.
Thank you.
bra. Veldig bra. Jeg er imponert. Jeg synes du vet det, jeg tror at jeg synes du gjør det. Nå har jeg vært kjempefint.